Flere foreldre mangler barnehageplass og lurer på hvordan de skal klare hverdagen. Samtidig reduserer regjeringen maksprisen for barnehager fra og med i morgen med 1000 kroner. Vi skal diskutere den prisen etter hvert, men først Sandra Bruflot, stortingsrepresentant fra Høyre. Dere mener nå at det er på tide å hjelpe dem som har barn født i desember og dermed ikke har krav på barnehageplass når de blir ett år. Hva er det dere foreslår? Nei, vi foreslår å gi barn født i desember rett på barnehageplass. Fordi hvis du får barn i desember nå, så har du ikke rett på plass før barnet er 20 måneder gammelt. 8 måneder etter at foreldrepermisjonen er ferdig. Og da mener jeg man bør spørre seg selv, skal man prioritere at alle får en tusenlapp mindre i måneden å betale, som Høyre for så vidt øker barnetrygden med? Eller bør vi sørge for at mødre og fedre slipper å ta ulønnet permisjon i 8 måneder fordi de ikke har barnehageplass? Og jeg kan skjønne at mange setter pris på billigere barnehage. Ja, vi skal ta det etterpå. Vi skal ta dette forslaget først. Ja, hvorfor dette forslaget? Ja, fordi hvis det er noe som virkelig kan velte en familieøkonomi, så er det at man må ta ulønnet permisjon i mange, mange måneder. Da er vi oppe i kanskje flere 100.000 kroner, hvis man er virkelig uheldig. Da er ikke alle som har besteforeldre, onkler og tanter som kan trå til. Og 8 måneder med ulønnet permisjon, det er lenge. Så jeg tenker, hvis man først skal gjøre noe for småbarnsfamilienes økonomi, så er det dette. Men det er jo bare noen barn som er født i desember. Altså, dette gjelder jo det samme for de som er født i januar, februar, mars. Altså, absolutt. Og jeg tenker at man bør starte et sted. Det beste hadde vært om alle fikk plass når de fyller et år. Man bør starte et sted. Desember er jo de som må vente lengst i dag. Men det er jo også sånn at de barna som er født i desember, de er også minst når de begynner på skolen. Så barna født i januar, de har nesten et år mer i barnehage likevel, selv om de også kommer sent i gang med barnehagen, fordi de er eldst når skolen starter. Og så er det et annet viktig perspektiv også, og det er at vi vet allerede i dag at kvinner taper mye lønnsmessig på få barn. Hvis det er sånn at man må velge hvem som skal være hjemme i ulønnet permisjon, så velger man gjerne den med lavest lønn, fordi det gjør et minst mulig innhogg i familiens privatøkonomi. Så det er mange gode grunner til å gi desemberbarna barnehageplass, og det burde regjeringen ha prioritert. Per Martin Sandtrøen, stortingsrepresentant for Senterpartiet. Jeg vet du verker etter å snakke om den prisen som går ned i morgen, men du må svare først på dette forslaget her fra Høyre. Hvorfor, det er jo mange gode argumenter her, hvorfor vil dere ikke prioritere alle disse da som må vente så lenge på en barnehageplass? Ja, nei, det er helt riktig at det er gode argumenter for det. Og så vil jeg tro at jeg og Sandra er helt enige at det her er jo et budsjettspørsmål. Det koster jo penger. Og innenfor et budsjett så må man jo prioritere ulike formål. Dette ville jo kosta 440 millioner kroner. Jeg ser at Høyre i deres alternative budsjett har jo foreslått å bevilge 200 millioner kroner. Så dette ville jo, dersom Høyre sitt forslag til statsbudsjett ble vedtatt, så ville jo fortsatt over halvparten av desemberbarna fortsatt ikke fått barnehageplass. Man må jo finansiere det forslaget man fremmer, og det har jo Høyre i tilfellet her ikke gjort. Nei, det stemmer ikke. Det er jo fordi at de begynner nå i desember, og dette budsjettåret er 2024. Så i 2024 så koster det 200 millioner. I 2025 vil det selvfølgelig koste mer, og det vil jo vi også satte av penger til. Og det er helt riktig at det er en prioritering. Og da har man nå valgt å prioritere at alle får en tusenlapp mindre i barnehagepris, en tusenlapp vi legger på i barnetrygden for de minste barna. Men den kostnaden tas av noen andre. Vi taper jo som samfunn på at spesielt kvinner går hjemme i ulønnet permisjon i stedet for å være i arbeid, og vi taper på at desemberbarna ikke har plass. Og det har du sagt, tas av ikke sant, det sa du i stad. Enkelte kommuner har jo rullerende opptak, Sandtrøen. Hvorfor er ikke det en god idé da, å innføre det overalt, for eksempel? Ikke at Høyre foreslår det, men kunne ikke det vært en idé? Det er helt riktig at en del kommuner har det, og det er en prioritering som kommunene har gjort. Nå vil jeg presisere at Høyres forslag er jo ikke rullerende opptak, men å gi opptak for desemberbarna. Men så var du inne på det som er den store nyheten i dag. Du skal få lov å si det. Ja, og det er jo at fra og med i morgen så halveres barnehageprisene i distriktene i Norge, og de senkes med 1000 kroner per måned over hele landet. Og det er vi jo veldig, veldig glad for vi ønsker jo at flest mulig unger skal få mulighet til å gå i barnehagen. Og nå gir vi en ekstra stort insentiv for de familiene som vurderer å flytte til, eller velger å fortsette å bo i distriktene. Og det er en ekstra stor prisreduksjon for barnehageplass i distriktene. Ja, for de som bor i spredtbebygde kommuner, så blir det 1500 kroner, som du sier, rimeligere, og 1000 kroner for de som bor i byer. Men hva slags utslag er det dere håper at dette skal gi da? Vi håper jo at dette bidrar til flere ting. For det første håper vi at det er flere unger som får mulighet til å gå i barnehage og få en god start på livet gjennom det. Og så er jo dette også en del av arbeidslinja. Det gjør det jo enklere for begge foreldre å kunne jobbe. Og så, som jeg var inne på, så er jo dette en
ekstra distriktssatsing, så kommer vi i tillegg til en lang rekke andre tiltak, hvor vi da håper å inspirere enda flere familier om å flytte til distriktene eller fortsette å bo der. Og hvis vi da husker argumentene dine fra Istra Bruflot, så vil jo det være bra for veldig mye av det du nevnte, det hvis flere da har barnehageplass. Ja, man kunne jo tatt akkurat de samme argumentene og sagt derfor bør desemberbarna få plass. Men så er det også sånn at de med lav inntekt i dag, de har allerede redusert makspris. De betaler ikke 3000 kroner i dag heller. Vi innførte også gratis kjernetid og gjorde det veldig mye lettere for de med lav inntekt. Og da er jo poenget at det å øke barnetrygden for de minste barna vil være enda mer treffsikkert, fordi disse familiene har allerede lavere pris å betale i barnehage, men vil likevel få 1000 kroner hver måned du har barnet frem til det fyller 6 år, uavhengig om det går i barnehage eller ikke. Men hvis du da gir det til barnetrygden i stedet for til barnehageplassen, så kan man jo også risikere at folk droppe barnehage? Ja, så er spørsmålet, fordi differensen her er jo ikke, er det den tusenlappen som gjør om du velger å sende barna i barnehagen eller ikke, når vi allerede vet at de med lavest inntekt betaler mindre enn 3000 allerede i dag? Da vil jeg jo si at hvis du skal velge da igjen, hvordan får du flere folk inn i jobb, hvordan gjør du at flere har egen inntekt, hvordan gjør du at flere bidrar i det fellesskapet, da må jo ungen ha en barnehageplass. Og jeg synes det er helt absurd at man har rigget seg sånn at hvis du føder barn 30. november, ja, da har du vunnet jackpot. Mm. Da får du 1000 kroner mindre hver måned. Føder du 1. desember, så kan du måtte ta urona perm i 8 måneder og tape mange tusen, titals tusen hver måned. Ikke sant? Jeg tror det er en del foreldre som er veldig opptatt av å få seg en plass, og at det er viktigere da for mange enn at det blir bittelitt billigere. Jeg vil ikke si at det er litt billigere når du halverer prisen i distriktene og senker den fra 3000 til 2000. Det er 1000 kroner rimeligere. 1000 kroner over hele landet. Det er mye penger. Så det er ikke en bitteliten økning, det er en ganske stor økning. Helt enig, men det blir ikke flere plasser av det. Ja, nei, altså, men jeg må jo si det at problematikken rundt desemberbarna, det er jo ikke en ny problemstilling. Det var jo også sånn da Høyre satt i regjering og styrte Norge. Så det her er jo ikke noe problem som har dukket opp nå. Det er jo en utfordring som har vært der over lengre tid. Og så er jo som sagt det her et budsjettspørsmål. Under Solberg-regjeringen så ga vi barn født i september, oktober og november rett til å begynne i barnehage da de fylte 1 år. Så hver gang så må vi slepe Arbeiderpartiet og Senterpartiet etter oss for å gi flere barn barnehageplass. Det er kjempebra med billigere barnehage. Vi vil også bedre familienes økonomi, derfor vi legger på den tusenlappen som treffer bedre. Men man må ha en barnehageplass hvis man skal slippe å gå hjemme i ulandet perm, og det er der regjeringen burde starte. Hvor mye bevilgner du til flere plasser, Sandtrøen? Dette skal vi selvfølgelig følge opp, sånn at alle som har rett til barnehageplass kommer også til å få barnehageplass neste år, uten tvil, og da til sterkt reduserte priser. Da fikk vi det skriftlig også med oss på veien ut der, håper vi. Per Martin Sandtrøen fra Senterpartiet og Sandra Bruflot fra Høyre.